Drop the cross of self-denial and enter in that home with God. I'm going home to see my Savior. I'm going home, Lord, on the road. I am just going over Jordan. I am just going over home. I Matteus 20, vers 26, så står det: «Den som vil være stor blant dere, skal være de andres tjenere. Og den som vil være fremst blant dere, skal være de andres trell. Slik er heller ikke menneskesønnen kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenger for mange.» Det ligger noe i menneskets natur som ikke er bra. Vi ønsker stadig at vi skal være noe, vise noe, vise at vi kan. Både kristne og ikke-kristne, de går stadig i denne fella. Ja, dette er en felle. Vi mennesker vil så gjerne at andre skal synes at vi er flinke, at vi kan noe, at vi vet noe. Jo da, visdom, det er ingen dum ting, så lenge det blir brukt på rette måten. Så lenge det ikke at hovmodet tar over. Og dersom ydmygheten er til stede, er visdom noe av det beste du kan ha. I Ordspråkene 14.33 så står det: «I den forstandiges hjerte holder visdommen seg stille, men i dårens indre så gir den seg til kjenne.» Tenk litt på den. Ja, mennesker vil så gjerne vise at vi kan. Bibelen forteller oss at vi bør ha visdom, men ikke bruke den for å løfte oss over andre mennesker. Min far sa noe. Han sa: «Du er så stor som du har lykkes i å hjelpe andre mennesker.» Han sa også at små må betjenes, store må tjene. Hvordan er det blant de som er dine ledere i kirka eller menigheten, blant pastorer og eldste? Er de tjenere, eller blir de betjent? De skal være menighetens tjenere. Jo mer kunnskap du får i Guds ord, jo mer tjener bør du bli. Dersom du blir mer og mer som tjener etter hvert som du leser mer og mer i Guds ord, ja, da er du kommet inn på feil spor, dessverre. I Ordspråkene 1.7 så står det: «Å frykte Herren er begynnelse på visdom.» Gud, han ga Salomo visdom. Stor visdom, stor innsikt og en forstand som var helt enorm. Salomo, han var visere enn alle mennesker, og hans navn var kjent blant mange folkeslag rundt omkring på hele jorda. Salomo, han lagde 3000 ordspråk
Og han lagde over 1000 sanger. Han dikta om mange ting. Og fra mange land så kom det mennesker for å høre på Salomos visdom. Og fra alle kongene på jorda som hadde hørt om hans visdom, så kom de langveis fra for å lære det som Salomo hadde fått av Gud. Visdommen som Salomo hadde fått av Gud, det er gjengitt i Salomos ordspråk. Og Salomos ordspråk, det er et leksikon av gode ordtak og vise observasjoner for livet. Og hvordan livet bør leves for at det skal bli vellykka. Dette skrev Salomo ned av ting som Gud ga han. Innholdet i det Salomo skrev ned, i de brevene, ja, det som lover fra himmelen for livet på denne jorda. Ordspråkene er for det praktiske livet. Det samme som salmene er for det åndelige livet. Men det går i motsatt retning. Salmene, de leder hjertet til enkeltmennesker bort fra omstendigheten i livet. Og får de til å vende om og vende seg til Gud. Ordspråkene, de samler Guds visdom. I et klart og treffende ordtak som kan brukes i praktiske situasjoner i livet. Det er utrolig mye visdom i disse som Salomo skrev. Salomo, han var utrolig velsigna. Kanskje mest velsigna av alle mennesker på denne jorda. Men hvorfor var han det? Hvorfor ble han så utrolig velsigna? Jo, fordi Gud hadde sagt til Salomo at han kunne ønske seg noe, og Gud skulle gi han det, uansett hva det var. Hva hadde du valgt dersom Gud sa til deg at du kunne få lov å ønske deg noe? Så skulle han gi deg det. Det var bare å komme med ønske. Hva hadde du valgt da? Hadde du valgt penger og materielle ting? Salomo, han valgte ikke penger og gull. Nei. Han spurte Gud om han kunne gi han visdom. Et lydhørt hjerte, sa han, til å skille mellom rett og galt. For å styre sitt folk riktig. Og fordi at Salomo valgte dette, så ga Gud han både visdom til å styre sitt folk rett. Han ga han penger, gods og gull, og alt det han kunne ønske seg. Gud, han ser først på hva som ligger bak. Han ser på om du har deg selv i tankene når du ber om noe. Eller om det er for å hjelpe andre mennesker. Her er det en vesentlig forskjell når vi ber. Ber vi bare for å få til oss selv? Eller ber vi for at andre mennesker skal få det godt og få hjelp? I første kongebok 3 så står det Salomo ble svigersønn til farao, kongen i Egypt. Han tok faraos datter til ekte og førte henne inn i Davids by, til han ble ferdig med å bygge både byen og et hus, et Herrens hus, og murene rundt Jerusalem. Og folket ofret
den gangen bare på haugene. For til den tiden så var det ennå ikke bygd noe hus for Herrens navn. Salomo elsket Herren, så han fulgte sin fars, Davids, forskrifter. Ja, det er en vesentlig del i å følge Guds sine forskrifter. Men det som er det mest utrolige med denne historien om Salomo, med all den kunnskapen han hadde fått, med all den visdommen han hadde fått, all den rikdommen, så klarte ikke Salomo å holde seg på den smale veien. Nei, dessverre. Han ble forført. Satan klarte å forføre Salomo selv med all sin visdom. Det var av disse utenlandske konene. Salomo gifta seg med mange. Og noen av disse utenlandske konene, de forførte Salomo til å tilbe sine guder. Han vendte Gud ryggen. Selv etter alt det Gud hadde gjort for han. Gud som hadde gitt han alt det han kunne tenke seg og ønske seg. Salomo er et av de beste eksempler på at rikdom og velstand kan føre til fall bort ifra Gud. Pass på at ingen fører deg bort ifra Gud. For selv om du har høy IQ, selv om du ser på deg selv som klok og forstandig, så kan Satan slippe lett til i livet ditt, dersom du ikke er på vakt, dersom du ikke går på den smale veien. Vi må alle være på vakt mot fienden vår. Noen tror at det ikke er så farlig med oss som er kristne, for Gud, han passer jo på oss. Ja, da må jeg si, se på Salomo. Satan klarte å forføre han. Han klarte å få han til å vende seg bort ifra Gud. Selv med all sin visdom, innsikt og forstand. Vi må ta på rustningen. Vi må ta på Guds fulle rustning hver eneste dag. Vi må gå den smale veien. Vi kan ikke bare ta på litt av rustningen. Vi må ta på alt. Ellers så blir vi ikke beskyttet.
Mange mennesker i dag, ja selv noen av de kristne, tror ikke lenger at Satan er sånn et stort problem. Mange tror ikke at de vil bli forført. Men det er det som er begynnelsen på forførelsen. Det å tro at du ikke blir forført. Det kan være begynnelsen på det. Satan er i dag mer listig enn det du kan forestille deg. Han ønsker at alle skal bli forført. Han ønsker å klare å dra deg lenger og lenger bort ifra Gud. Dette gjør han ved å la syndene bli normalisert i samfunnet og i hjertene til menneskene. Når syndene blir normalisert i hjertene til mennesker, ja, da ser de ikke lenger synden i sitt liv. Da viskes synden ut og blir til en gråsone. Det blir til en gråsone som gjør at kristne mennesker heller ikke klarer å skjelne mellom rett og galt, godt og vondt. Og denne gråsona, den blir mer og mer vanlig i denne tida vi lever i. Mange kristne lever i en gråsone i dag. Det er her Satan ønsker å ha det. For da vet han at du er ikke farlig. Da vet han at du er ikke farlig for han. For da er du ikke et lys. Du er ikke et salt. Hvis du er i gråsone. Hvis ikke du kan skjelne mellom rett og galt, godt og vondt. Da er du i ferd med å følge strømmen i denne verden. Da er du i ferd med å bli som alle andre. Gud vil ikke at du skal leve i en gråsone. Han vil at du skal være brennende, levende, vitne for han. Han vil at du skal skinne klart og tydelig. Han vil at du skal være på vakt imot fienden. Han vil at du skal stå opp for Gud og hans sitt ord. Uten å bøye av. Uten å være flau. Han vil at du skal være en soldat i Guds rike. Som har på hele rustningen. Som kan stå i det som kommer i denne tida. Som det står i den sangen, Gud er Gud, om alle mann var døde. Gud er Gud, om alle land lå øde. Ja, Gud har ikke forandret seg. Han er den samme i dag, uansett hvor mye menneskene ønsker at Gud skulle forandre seg. Men han lar seg ikke forandre. Menneskene gjør i dag Gud til noe som han ikke er. De gjør han til noe som passer inn i de sine liv. De gjør han til en Gud som ikke er så streng. De gjør han til en Gud som bare er nådig. Og full av det som menneskene ønsker seg. Menneskene i dag, de vil ikke ha en streng Gud. De vil bare ha en Gud som er nådig. De vil kun forholde seg til det som passer dem selv. Men dette er dessverre ikke virkeligheten. Uansett hva menneskene tror, eller hva menneskene ønsker seg, så er Gud akkurat den samme som han alltid har vært. Han hater synd. Han kan ikke tolerere at vi lever i synd. I hans ord så står det at han utsletter syndere som lever i synd. Syndens lønn er døden, står det. Men dette vil menneskene helst ikke høre. Dette vil ikke høre i dag. Og de vil heller ikke høre om helvete. Og helvete forandrer seg heller ikke. Fordi at menneskene ikke tror at det finnes
et sted som menneskene skal pines i en all evighet. Dette tror ikke mennesken heller på lenger. Jeg hører ofte mennesker si at Gud, han vil ikke sende mennesker til helvete etter en evig pine. Han vil ikke sende mennesker dit, for Gud er bare kjærlighet, sier de. Da kjenner de ikke Gud. Da har de ikke forstått hva som står i hans ord. Ja, Gud er kjærlighet, det er han. Men han er så mye, mye mer enn det menneskene vil ha han til å være. Ja, til og med kristne kan si at Gud ikke sender mennesker til en evig pine. Men på en måte så kan jeg si at det er ikke Gud som sender mennesker dit. Menneskene velger det selv. Det er ikke Gud som velger. Alle har fått et fritt valg til å velge. Men Gud, han forandrer ikke straffen. Fordi at menneskene syns at den er for streng. Nei, Gud, han er uforanderlig. Det er også hans sitt ord. Selv om menneskene ønsker å forandre det. Og forandrer det hele tiden. Men de skal få sin straff, som det står. I Johannes åpenbaringen 22:19 så står det, om noen legger noe til, skal Gud legge på ham de plagene som det er skrevet om i denne boken. Om noen trekker noe fra ordene i denne profetiske boken, skal Gud ta fra ham hans del i livets tre. Og i den hellige byen som er skrevet om i denne boka. Så her kan vi høre. Gud er ikke nådig på områder som mennesker tukler med. De tukler med hans ord. Menneskene tukler med hans lover, regler og bud. De tukler med hvordan Gud er. Han er den samme. Som han alltid har vært. Men tilbake til visdom. Hva er visdom? Jo. I Jobb 28 så står det. Og han sa til menneskene. Se og frykte Herren. Det er visdom. Å fly fra det onde er forstand. I salmen 111. Å frykte Herren er begynnelsen til visdom. God forstand har alle de som gjør deretter. Så for å unngå straff, må alle mennesker rette seg etter hans ord. Ikke det som menneskene selv finner på. Nei, de må rette seg etter Guds ord. Du må ikke høre på mennesker som sier noe annet enn det som står i Guds ord, når det gjelder livet med Gud. Så for at du skal bli bevart, så må du følge hans ord. Du må ikke følge mennesker. Men du må tenke gjennom livet ditt. Du må huske å velge rett. Og takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på gospelkjernen nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube etter at de er sendt på gospelkjernen. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre,
så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigner deg videre i livet, og det du står i. Husk, valget vi tar, det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is old.